Altså, det blir jo en crazy fantasifull forestilling som handler om å miste totalt kontrollen. Det er et skuespill som handler om kjærlighet og lengsel og teater. Det handler om blikket på forelskelse og på kunst som tar deg over til noe annet, som gjør at du oppdager noe i deg selv som du fra før ikke visste at var der. Det er et spill mellom det ekte og det uekte, mellom det håndfaste og det drømmende, som gjør at det blir en forunderlig reise i en magisk skog som er vanskelig å komme seg ut av, og så vanskelig å ville komme seg ut av når man først har begynt på den. Det er mange hovedroller og veldig mange historier som flettes inn i hverandre og... Det er veldig lekent og fint, og så har jeg veldig lyst til å lete etter alvoret i det. Det der med når man skal utover sine egne grenser, så er det jo både frigjørende og spennende, men det er også farlig. Shakespeare har vært en stor skikkelse i mitt liv fra jeg var tenåring. På det tidspunktet så var det bare at språket var så vakkert. Og så går årene, og så ser man alle de lagene som er under. Altså, det er kjeller på kjeller under av psykologisk og menneskelig innsikt, som gjør at Shakespeare er en du aldri blir ferdig med. Det er en egen lekenhet og en egen... Jeg elsker Shakespeare sitt teater, som både er dypt alvorlig og... med masse varme og humor. En midtsommernattsdrøm handler om nattsiden i mennesket, det som dukker opp når ingen ser, og som vi kanskje ikke er så glad for at noen er vitne til. Det er som å komme til en undergrunnsklubb okkupert av noen crazy mennesker, hvor man aldri vet hva som venter bak neste døra.